Jeg må bare fortelle deg rett. At hei du kommet her til Førja i 1530 og du fannst en bibel, så hei det vært han første danska bibelen fra 1530 som lykka som han som jeg har. Jeg har øyne fra 1632. Tar byrja på han 1632. Det var en revisjon av det første, men det textus receptus. Og ettersom han fra den danske fra 1530, så råkner vi at tar av tøyt teksten tja Robert Stefanus fra 1530. Ja, og hon kan søystillas ved King James. Det en antiokiskur, bysantiskur textus receptus, som ble tudder til dangst. Det vil sige at jeg minnes jeg lærte det i føreskon at det var ein bøk som var i hver huset i Førjun. Det lett vær. Det var ringt å komme til og som bygdom var ikke kyrkja, men 8 gjør det hver sånn det var til at jeg løs og lestur. Og det var til øyne bibel, hvis det overhøver hadde råd. Var det et hus som nek folk bo, og hvis det overhøver 8 penger, overhøver så 8 det, og en lestra bok, og en bibel. Holdt fra gamle tog av, fra reformasjonen av fram etter, fra 1530 fram etter. Og det var sånn at gulvet var malt, og så var kikk, var inn her røyk, og det var alt fullt i røyk, så var det en ljauar her oppi her, et hål, som røyken førte opp. Og veggene var tjukker, og det var bjálkar nere etter, bommar nere etter, og torle og åttast av veggene, det vil si at veggene var også brøyer og vast. Veggene førte opp, så var det en siddel her oppe, og her lødde der biblene og lestrebøsene. Ja, sånn så gamla bibler ut. Tjukkar som her, tjukkt papur, luttlar, men der funnes det som staurar. Ja. Og jeg har vært i Jøgnes og gamle dansko her, og saman bor vi King James, og i ødlen de kritiske versjonen, viker hun fra Bibelen Chadal og Victor, og hun legger seg oppe et King James og Luther. Det har vi vust, og så nekken videoen, at jeg vet at det av. Bryter King James fra Victor og Dahl. Victor og Dahl var tøyt bært han korrupta teksten. Og en alexandriska perversjon av Bibelene som ble givet ut etter og i 1841 første fer av Vestskott og Horst og revisjonsnevnden her som arbeidet her i 20 år. Faktisk 20 år sammans. Og til han teksten som all tog jo det. Men til en annan tekstur. Den rette teksten den teksten som ble brukt fra reformasjonen og fram etter. Fra 1516 til 1841 til Bibelen. Det vil si at fra 1530 til 1933 hadde føringar av en textus receptus Bibel. Finn en gamla danska Bibel fram ångstande og i tøyni 8 eller innen ikke omvedøyning til et eller annet. Hun eldre enn 1841 eller 1855, 1905 her aloi, hun eldre enn det hun fra 1830, så hever du en danska Textus Receptus Bibel som lykka som King James. Og som tog øysen lykka som føreska King James. Det føreska King James akkurat lykka som
enska King James. Og så at først du så lasna heida bort til at du først du inn at tøyarmaskin og vakna i fargen 1500 og furs og et eller annet 1500 og 3 furs, 4 furs inn i et hus og fanns denne bibel fram og les igjen i her. Så det er samme tekster som i føreske King James. Men nu sjå han ikke av danskon, av føreskon. Føreska King James er ikke islenskon. Føreska King James er ikke enskon. Hon er av føreskon. Kanskje av sin snedium føreskon, fyrir tikkon. Men altså, enska King James er av snedium enskon. Det er rett at Bibelen hever sitt egna mål, varst du. Hon tåsar av bibelskon. Hon hever sitt egna mål. Som tau ikke er et annet mål. King James engst er engst. Først King James mål er først. Plus moms. Gjør så vel. Ja, her stender så Biblia. Det er den ganske hellige skriftsbøker med flit eftersete. Vi utni etterkanna er. Og rette det efter grunnteksten. Det var langt tøyt. Nu var det etterhukt, etterkanna. Det vil si funpussa. Det vil si at det er tøyt. Det var tøyt til 1500 Nu har det funpussa da vi er. Så og med mange parallellsteder forsynede. Syvende opplag. Så er det opplag. Det er ikke et opplag til 7th edition, til kjente utgave, kjente opplag. Det vil si at er som bok. Hentan prentingen er altså fra 1845. Prent er 1845. Men utgaven er fra det stender her. Ekstrakt av Hans Kongelige Majestets allernådigste privilegium, dateret Fredriksberg den 6. mai 1704. Ja.